Jeg får lese en liten søv for det kunne Arne for til dagsens tekst, som man sier. Heter også godt til ikke å si fra. Hun 52 år gammel, løydel og stolt. Hun lett seg ut hver morgen kl. 8, sitter har snøkt og legger make-up på sjånen ikke gå. Og i det han flyter hun etter seg. Med over henne som hun var gift ved og i 70 år deier for stuttartøy så igjen. Og dette gjør at hun må flytte. Etter at jeg var boi i 12 i flere timer i mottøkning etter seg noen her arbeidet, til så han som forteller seg søvnene, så smultes hun gøstlig at jeg sier henne at kamer henne var klart. Medan hun gikk mot elevatoren og ved gongestativet, rønte jeg grei henne fra hvordan kamer så ut. Jeg elsker det, sier hun lukket spent som en smakjenta, og jeg finner ikke noe til dukk. Ja, men fru Jones, tiden har vi ikke sett kamer enn, sier jeg. Da sier hun noe som omgang til ferdig glemme. Det har ikke vi sætjene gjøre, sverer hun mildt. Etnan noe til å sette til fire på forhånd. Om damer kamer eller ikke, har ikke vi hvordan det ser ut å gjøre. Det har vi hvordan det ser ut inni munnen høtte å gjøre. Og jeg har langt avgjørst at jeg er ferdig å elske det. Til en avgjør er det ikke hver morgen da jeg ferdig opp. Veldig imot. Jeg kan enten være i sønnsjene og dvølge ved tankene om trobeleggene av at store parter av likene ikke fungerer som før. Eller kan jeg fære ur sønnsjene og være takksom om det som virker. Hver dæver en gave, og så langt som eier munne åpnes, vil jeg fokusere på alle de gode minner som jeg har gått, just til hesa tøyene i min liv. Eller som en bankakonto. Du kan steka det ut som du har sett inn. Vi har handet så ansvitt. Jeg lyser opp lintene, for jeg helt var så utrolig god. Det som vi skulle ta oss sintre om i det, kjenner jeg tatuene som er livet i. Kjenner jeg hva det som i gongt. Hva det som skjer i løtene. Jeg ble inspireret av en lovsanger som sier I was made to love you. Altså, jeg var skatt til å elske til. Jeg var skatt til å ære ditt navn. Og i hver omstøve at finne en møvelig å pryse til. Jeg var skatt til å elske til. Jeg var skatt at tilbe av dine føtter. Og til å akta til Herre. Jeg var skatt for det. Og til enda mal som vi er skatt. Vi er skatt til hans herre. Vi er skatt til å være hans herre, og til å elske han, og ære han i okker liv. Det var enda mal. Og jeg helt at Heine Lussen sier det så godt, her ene for det han værer, at en hemmere ble skatt til å smuja. Han ble evner til for å kunne smuja vel. Og de anbøyene som vi bruker til daglig, de gjør til det enda mal som vi bruker det til. Hva er vi gjør til? Vi er skatt til enda mal at ære ferdig. At det var samfunnet vi fær, at elske han, at ære han, og lete hans her liv slå til kjøkken okker liv. Vi bare? Vi får tro vi gjennom søve og i Bibelen som jeg ikke har lyset særlig nek, men som jeg leser i løtene, og til jobb. Så sånn, hjelp. Jeg tror jeg får bli oppmuntret det. Vi får lese om jobb, og kjenner vi et vel jobb, har vi ganske jobb. Jobb er en utrolig avhåverd bok. Hun er spennende, hun er avbjørende, og hun er utrolig gjevende. Så vi får lykke hit til en lydsintrum på jobb, så får ta oss sintrum til. Og jobb kapittel 8 og vers 8 stender såleis, og i Oslandet bor Maver i et jobb. Han var ålastande og rettsinte Maver i øttøyskod, og helse fra tog som øttvær. Dette var en god med. Jobb er en av de eldste bokene i Bibelen. Jobb, han elsker god. Han var ålastande. Han var rettviser, og han øttes god, og han helse fra tog som øttvær. Når vi leser om at han eier nek, og han har det ordentlig godt, men så hender nek i hans liv. Og det som hender er at Satan får løyve til at ta noen ting fra honom.
Så Satan säger vi god, ja, men alltså, det är nog inte underligt att han öttas till och han inte gör något som är önt. Jag tror ju att sikna vi ötlnes ner. Låt mig bara rikta en sin tro i att det vet om han inte färre förbannat det. Okej, så god. Då går pröva. God kände hjärtejobb. Och det som så händer, vi läser i jobb, jobb 1, men Satan säger herran, jag ska attla till för inte jobb öttas god. Nej, du har ju legat här och man och hushansar och allt det han eier helt runt om. Handavärskansar har du sikna och fyllt hansar och breja sig om landet. Men rätt bäst ut hånden och ner vid allt det han eier. Vet om han bannar det inte bort upp i egene. Hetta gånger för sig och i himmelrummen. Jobb och annar önt. Jobb gånger och texter så dagliga. Och med han gånger och gör det som han plejer gör att det ständer att han var en otroliga godröken med och gör det som rätt var läsa efter mer om det sättet. Och med han hetta gånger för sig så gånger en dialog för sig i himmelrummen mellan god och Satan. Och nu börjar han att pilka vid det som jobb behöver. Och i vers 20 kapitel 1 tar rest i jobb sig upp och skratade kappan, klippte i håret av hötten, kastade sig till gärrar och tillbe. Han hörde om allt som har hänt. En otrolig reaktion. Vi läser så att Satan får lov att slå jobb i sjuka, konan ser frestaren, men han var standant. Så får han besök. Han sitter här och han är fotler i svottlån och allt möjligt. Han har mist allt, böten och fä och allt är färdigt. Så sitter han här och så får han besök. Då kommer trutcher män, trutcher rådgivare, trutcher vimmen komma en vidare jobb. Och nu börjar det att utgreina för jobb vad är det som händer. Och det jobbar allt öliga flott. Och alla för sig jobb. Alltså det var visst, så ta ett år så då visste de ryttare simpelthen, så klokräst. Han så mår av höra på det här. Till det som det skedde, det här skilte slett han inte som hände. Jag på minst alla skilte han inte. Han kände god. Men det som kom skulle vara så öjliga. Det var gråharder, till att säga att det var viring för dem, till det var äldre män. Det var erfarner. Det er at vi må ta seg av vår erfaring og fortelle deg hva det er som kan fyre seg. Og vi leser kapittel om hvordan det er rundt til å rådgjøre jobb, om de situasjonene som jobb var i. Men der får du fullkomlige skriver. Og i kapittel 32 kommer vi så til den fjorda rådgjøren som heter Elihu. Elihu var helt annan kaliber. Elihu kommer av banan och nu får pipan ett fullkomligt annan lov. Elihu, han var inte gammal, han var onkel. Men han säger att han bränner innan ömar. Anden bränner innan ömar. Att se där hur god det är. Du tog misskilt också jobb. Låt mig förklara där. Det är något som bara, alltså jag har sittit och takt och tittat allt så kloker och tittat så gamla och allt det där. Men nu bränner det bara på. Nu må jag släppa se det. Och så säger han några ting som är visdom. Helt ner Elihu. Men så kommer Herren på banan. Och Herren säger hur han är och i förhåll till hur jobb är. Och i kapitel 42, den sista kapitlen i jobb, ta svär jobb herran och ta Herren hever sagt det som säger skall. Ta svär jobb herran och säga jag vet att du kanst allt och att inte du sätter fyrer där och gör det utan. Hvor er han og vi skila løse myrker rådtøyt? Jeg må til sige, jeg har to som det som skilt ikke. Om det og varmer og underfullt og som fæta ikke. Men hør nu så skal jeg tale. Jeg skal spyrja til og du skal lære meg. Ikke utan det og i tøyentene søtt og hei hørst om det. Men nå hever eia mot se til. Og jeg halte dette så fantastisk. Nu ser jobb hur god är. Nu får han uppenbering av hur god är. Och är den här livet och i förhåll till det som man har hört om han. Men nu möter han god. Nu ser han hur han är.
Och nu brottnar han sig i hjärsta och han ber om fyrtjövning och han lägger sig ner och han ber till Herren och vänder om. Jag säger Jobb var en av de äldsta böckerna i Bibeln. Det säger att Jobb, han har unga Bibel. Han levde året Bibeln blev skriven. Jobb visste heller ikke om andaverna, hva det hender i andaverna. Han kjente ikke til hva det var som gikk fyrir seg mellom Satan og Gud. Jesus var ikke deir av Golgata og anden var kommet og ble uibegvante mennesker som utgått sitt liv til Jesus. Jobb levde til en tog som rettelig olyg okkara tog, ja. Og jeg har hoksa om et her, altså, Jobb, han visste at Gud var suverener. Og han fyrer helse til Gud at latøyna, at Gud suverener. Men Jobb, han hei ikke andan ubekant i seg. Og han hei ikke året som han kunne fære til og vite, så han kunne få kunnleika om situasjonen som han gikk fyrir seg. Vi lever nå i 2008, og til 2000 år siden Jesus røpte av Golgata, det fullgjørst. Så vi kunne få fri ved Gud. Vi fikk en middelmann, og i Jobb så stendte nekra for Jobb råper ut, hei, det var en middelmøver. Og halleluja, det en middelmøver, Jesus Kristus. Til å si at vi kunne ha personlig forhold til han daglige i kjøkken andan. Det ikke fantastisk? Her var vi ikke bedre forutsetninger for å stande ut i situasjonen som vi lever i det, enn Jobb hei til han levde. Og allikevel sier Herren, han lukker som råsherren av at han allikevel har steg og ikke være så borteslig som råsherren sånn. Og han fikk lov til å be for dem og var siknet der. Og ta han be for sånn vimmannen, ta brøttest lagt han til jobb, ta ventest alt vi, og han fikk alt rydelig etter. Og han levde i 140 år etter han. Wow, og han fikk nekk bøten og badnabøten og rydstøm og alt etter. Jeg bare så oppmuntret at vi i det, vi tar hette år, som okkara brukermanual, som okkara vedlegging, som okkara leibeining i kjøkken liv. Og ikke bare har vi det, men vi tar finne hele andagot som pant inn i okkara hjerte, som veleier okken i atlans handleggene, som kan fytle okken så at det flyter iver. Det ikke godt? Jeg husker seg at vi kunne søke Herren daglig. Vi kunne ta seg. Så Herre, kan du vise meg, hva det den situasjonen som jeg er i nå? Hva det ikke du? Hva ikke du om vi folk skal være? Vis meg veien som jeg skal genka. Eller vi blivet så at vi tar ikke, altså jeg har sånn erfaring som årsaka, som tryggvante, og jeg har vært ui så lenge, altså, jeg vet lukka som hvordan det å være. Vi blivet så erfaring, lukka som vinner seg jobb, at vi vet, altså, vi vet hva skal til. Vi tar at han fremmedgjør rett, vi vet hver en eneste og før kunne fære, og så ikke Herren. Og han har sagt at hvis vi søker han av hjertet, så skal han svære oss. Og det nekar som ikke løyer til han sier nekar, så det god. Han har sagt at vi søker han av heil og hoa, så skal vi finne han. Og så skal han svære oss. Da vi råper til han, så skal han svære oss. Da vi bekker på han, så skal han åpne for oss. Det ikke godt? Malberg er ikke godt. Vi tar utroliga förutsättningar för att känna de togene som vi lever i. Vi vet att vi tar en fortsätta. Vi vet att Satan konkur som en brödland löv och röjner att få glögt kvargen som man kan. Det vet vi. Hur vet vi det? Då vi tar året som fortäller oss det. Vi sitter i kjökna skriftnar hur otroliga vämmeliga och liknaktiga och förfärliga Satan är. Och han är att få åkna med samma åt. Det vet vi. Så vi läser det här och vi har upplevt det på vår egna kropp. Men vi vet att när Jesus rökte att det är fullkörst. Det han avvattnar i tiktena och välterna. Och visste sig som säger här av krossen. Ha? Kom du också där livet har jag upplevt det? Nej. Nej. Jag kunde inte.
Hva vi opptidsen av? Hva konger fyrir seg i okkar liv? Hva konger fyrir seg i samkomne? Hva det som oppteker meg? Har vi en nokre bønarsvær som ikke blir svære? Det som fyller meg? Man god nu har sagt. Etla fyller meg vi at han han som han sier seg ved. Jeg vet det, Herre Jesus, at du kommer jøkken, og han sier kvært. Og alt bare fyllt av det her, lukka inntil han det er i stand til andlig framfor det her. Og han sier hva det koster. Jeg fikk en mail nå en dag, og her stod om at om stort av tog, hvis kristne ikke vakna, så har muslimene ikke vært. Det er simpelthen det stod i her. Så stod det at vi får så fabød. Vi er til Vesterheim nå. Vi får så fabød i forhold til hva vi tar og finner. Og et land kan ikke bli vi at halta som standard hvis de ikke får minst 2,3 bød per familie. Og det vi at genga så nere av bakke i øtlen Europa. Plus det at det er så nekk for muslimer som flytter til Europa, og de har så nekk bød, og de er så medvis i sin oppvokste av sine bøttene, at åren lengt tog i gynken, så har tarra standard, tarra regler, og tarra måte å leve på, ivet til Europa. Det som vi vil. Hvis vi ikke vakna som kristne mennesker, så, ja, jeg vet ikke hva så. Men hatta veveren som her som ber, akkurat nå. Og til folk som har kylpadder, som har statistikker og alt det der, som har råknet alt det der ut. Og så får man et reende e-mail. Så tar jeg, og jeg nekv år, hur man i Vesterheim og aksjon kanskje får mer og mer borste fra at bøtene, det er kanskje sint strev, det er kanskje sint dusj, det er kanskje sint. Da vi får mer og mer borste fra det som instruksjonsbøkken sier. Hva sier instruksjonsbøkken? Instruksjonsbøkken sier bøten gavagods, livsfrukt løn. Særlig han med som på pøylet han fotland av dem, sinnen og han ferdig ungdom. Men vi talte dette ganske sent gammelt, at nei, jeg hadde vi reduserer bare, det er bedre, og det passer bedre inn i samfunnet, det er faktisk. Så gong tøyen skal gå åren. Nå stand det i for noen som vi ikke ordentlig hadde hugget sånt. Hva gjør vi? Og ikke for at herren ikke elsker muslimer, og det er alt det der. Men det er bare ikke vidt å få en ideologi, en religion, inn i okkar samfunnet. Eller ikke vidt å standa og på et år, og leve etter hessen årene. Leve etter de antene som bor innan og gjør. Og så minner okken av ting. Vi også på at jeg minner okken av ting? Til halvda vi når jeg gått til opp helt. Hva sier Herren, og hva har han sagt vi okken som samkommer, og vi okken som ensaklinger? Spåla sin etter, hva har Herren sagt? Hva har han sagt for meg? Når har vi kanskje finnet et personlig profeti, eller et profeti her i samkommet, eller hva det som han vil, hva det som han ønsker i min liv og tøyne liv? Det var en som sier, om du heldur at du er grønner, altså det vil si at du ikke er ordentlig byggvinnen, om du heldur at du er grønner, så vekser du. Om du heldur at du er byggvinn, så råtner du. Om du husker at jeg er ikke kommet av mål enn, jeg har nekva etter å lære. Jeg er grønner, jeg er grønn, og jeg tror jeg Jesus. Jeg har nekva etter å lære. Jeg har en leie genke herfra, så kan jeg vekse. Tar det her mot innstilling. Men hvis det ikke, jeg har fyllt for Jesus siden jeg var smakjent, og det er 42 år, jeg kan kanskje si at jeg er byggven nå. Nå halte jeg virkelig at jeg døde. Ja, så er det en vever, så råttner jeg. Hva vil jeg vi være? Vil jeg vi råtne? Nei. Vil jeg vi vekse? Ja. Vil jeg vi gjøre og tenke til som Herren har fyrt oss, og genga alle veien vi har. Vi lever ikke i jobbsadøven, vi lever i det, vi har hele andan i oss, og vi vil inspirere et hus som han sier, og vi lærer oss etter året, vi tykker det, vi eter det, vi mediterer ut det, vi leter det bli en parse av livet, så vi vet hva det er rett og skal, vi vet veien som vi skal genka, til vi har fyllt oss til årene som er manualen til livet. Og så skal vi sitte til at Herren teker oss vi er. Teker oss vi er. Inni mer at hus man er. Hva er min fokus?
det som kanskje ikke gongs godt, eller det som han har sagt, og at man genga alla veien? Alla vi då kunna genga alla veien? Vi atla kunna genga alla veien, ja, til purist. Vi vet at det vi livets siste døv. Og i Timoteus brann leser vi at siste døven skulle komme trångt av døyr. Da skulle menneskene bli gode ved seg selv. Halda tid at det kanskje en færre av tog i det. Kan det halda tid? Mennesker, altså vi skulle ikke lese det. Anna Timoteus brann 3. Og vers 1-2. Men hetta skal du vite, at av siste døven skulle komme torsfører døyer. Da skulle menneskene være gode ved seg selv, peningakær, geiparer, hukmål, spottarer, foreldre noen åløyen, og takksom, vannheile, og stend vi kærleksleis, og alløydande, bektalande, og frahaldande, og mild, utan kærlega til et gåa, svika fot huksnarleis, opplås, slik som elskar listersøynar mer enn de elskar god. Jeg halte jeg vid i ene tog, jeg vid livet siste tog. Jeg halte hatt det kunne gått for iveskriften, iver det ene det. Ta oss så videre vi det. Vi vet at vi lever i siste tog. Ok, hva skal vi gjøre ved det? Og i Esekiel kapittel 3 og vers 1-3, her sender så i, nå sier Herren vi med menneskesåner, et til, og du hever fyrt her, et hesa bokrutle og fær så og tala til hus og Israels. Jeg leta opp munnen, og han gav meg rutlen at eta, og sier vi meg, menneskesåner, metta boktuin og fyll innvøltuin vi hese rutle, og jeg gjør det her. Jeg åt nå, og i munnen munnen var hun søt som hun akkur. Hva var det til vi skulle eta bokrutlene? Jeg tenkte som at jeg må eta det her. Og han kan sige. Jeg må eta år. Jeg må teka det til meg. Jeg må tytja det. Man sier, herre, kan mestre det? Hva mener du vet? Lær meg. Så kan være fyllt av tog året. Og vite hva det er rett og hva det er skreft. Og fyllt til tog er vi livet og i en tog. Her mennesker er gode seg selv. Og det kommer inn noe selv i eisene. Vi må stande mot tog. Og være bektalende, peningakær. Og geiper, være kjeilig mot for eldre og annet. At det er alt skrivet her. Hva må jeg gjøre? Jeg må eta året. Dette året som er livende og jeg har kraft og jeg kvasser nægget tog ikke svør. Jeg må teke det til meg så jeg vet hva det er rett og hva det er skreft. Og så man lurer etter hva anden sier. Og lever i tog. Husk at det er mennesker som kjenner året og som lever i anden. Hva kan være bedre? Ha? Husk at det er jobb her kvarske. Men vi tar det til gångslitt. Til å leve og til å stande i som døven som vi er jo i nå. Herren har sagt at vi må utruste oss, vi må utruste kommande atterlig. Og hvordan skal vi gjøre det? Vi oppfosser han i årene. Vi har etter sunna mat. Snakker jeg om etter sunna mat? Dette her er sunna mat. Dette er helsekoster til andre. Og til salen. Og faktisk er slik. At oppfostre jøkten Guds år. Og hva er Herren sagt vi akkurat som samkommer? Byrja en kristna friskola. Wow! Det er rettelig størst. Det er rettelig overwhelming. Men Herren har sagt det, og vi må ta det til oss og si, ja Herre, vi er ikke å fylle det som du har sagt for oss. Vi er ikke å bakke opp, vi er ikke å bya, vi er ikke å stande sammen ved timen. Og til at Herren har sett sånne hva lærere og lærere under utbygging og i akkurat samkom, trolig. Han visste alt lenge siden. Men til en pastor tog som Herren taler til oss som samkommer. Vilja vi bakke opp? Vilja vi standa sammen om det? Og vilja vi teka sammen om og bya for det og bya for dem som standa i spørsmål og sier vi vilja være en pastor tog som Herren gjør av sørste døven til vi lurer etter hva andre hans her sier vi oss og vi teka hans her år til oss og tar visjoner som han legger ned i oss hjerte. Er det spennende? Vi er slett ikke bare lukket som plasserer i her og så må vi lukket som finne til det selv bare kan vi være ferdig.
Nei, han har givet oss retningslinjer for okkara liv. Han har givet oss et mål, en vision for til liv som han har kallat oss til. Vilja vi ta det opp? Vilja vi ete året? Vilja vi lusta etter andan og fylja etter tog vennen som han har stått ut korset for oss? Det opp til oss. Og da blir det fantastisk og spennende. Du tar du veist hva du og hva du av ved, så veist du eisen når du er nødt her til. Ikke sant? Om du først fra huset og ikke veist hva du atlet der, så veist du ikke når du er nødt malet. Men hvis du veist at du atlet der til Klaksvikar, så veist du eisen at du kommer til Lorvikar, nå er det ikke langt etter. Nå er det nesten Klaksvik. Ikke sant? Vi vet hva vi er i siste døven, vi har Guds år, vi har Guds anta, vi lever i siste døven, men Herren har just givet her et kall som person, han har givet oss et kall som samkomma. Vil vi takke det til oss, vil vi fylle det, eller sier vi, færingen som mer sier, og mine grav har sier at det kanskje ikke færer vi her oppe til, eller sier vi, Herre, jeg søker til noe sånn, åpenbære for meg hva det som du ønsker, og i munn og liv, hva det som du ønsker, vi akkurat som samkommer, og lete oss stande sammen om det som du har for oss. Jeg blir for spent alt. Det er kall av tøyn og liv. Herren har lagt et kall i tøyt liv, personlig. Husk at det er et kall fra Gode. Og munn og liv, og tøyn og liv, og akkurat liv som samkommer. Og han spyr, vil du takke det? Gjør du kall og utvelgning tikkere først, så det ikke snava. Leser vi til årene. Og i Efesos brev 4:1 stender livet tog kallen om verdige. Herren har lagt et goddomlig kall i tøyt liv, og i mitt liv, og i okkar liv som samkommer. Vil jeg vidt liva og i tog kattelen. Vil jeg vidt liva tog kattelen om verdige som han har kattlet oss til. Han har sagt at jeg skal aldri slippe der, jeg skal aldri fære fra der. Han er totalt ivergiven til å fylle oss alle veien. Lykke inn ved anlegget. Er det ikke en god og god som vi tjener? Er det ikke en fantastisk ferie som vi tjener? Ikke han bare store og veldig, men han personlig, og ikke er personlig, vi tøyner og munn og liv. Fei, vi priser her. Vi takker deg for hvor du er, Herre. Vi takker deg for, Herre Jesus Kristus, at du er eneste sanne god, Herre. Vi takker deg for at du har kattlet oss. Å, Herre Jesus, til samfunnet vi til. Og for du ønsker at vi skulle genka og tøyne fotospåren, men vi er her og hesar gjør. Vi priser her. Vi er ikke velge å fokusere til og tøyne vi. Vi er ikke ete til et år, Herre, og lust etter til noen andre. Vi priser deg, Herre Jesus, for hver eneste som er her i det, Herre Jesus. Vi takker deg for tøyt kall av hver eneste som er her i det, Herre. Vi takker deg for tøyt kall av hver eneste som lust her i det, Herre Jesus. Og for vi priser deg. Hjelp til å kunne gjøre okkar kall og okkar utvelging først, så vi ikke snava. Men for han der vi kommer hjem til tøyen, at du sier godt til å gå og trygge til henne. Kom inn til glede, Herre, så vi priser deg, Jesus. Hjelp å kunne sitte tingene i rette perspektiv, Herre Jesus. Hjelp å kunne ha rette fokus, Jesus. Vi priser deg for ditt ord og din ande. Og i Jesu navn. Amen. Jeg føler akkurat som tar i Emmaus vandrande fylls ved Jesus. Brann ikke hjertet i okken. Brann ikke hjertet i okken. Er det ikke stort litt? Ta Guds år, vi har lagt fram for okken. Vi vil lukka som tog, sette på kinnerne, og vi sier at det hender vi i færre. Og vi tenker, yes. Og så stafettpinnen kjatt her. Så stafettpinnen kjatt mer. Daniel først til noe heimater og setter du en bleit han lever til, og så sier du, det var et godt møte. Og så var det alt. Jeg la ferie i heimater og ranser ikke meg selv og sier, Herre, kjenn meg, røyn meg, Herre. Gengi rett han vi, Herre. Legg en jo en av vanlige løy. Jeg bare lulla av nye nå, og gjør unga mån. Så har vi en halsson,
til okken öll, fra skapningen, fra hinnen som utanfor som ikke kjenner Jesus. Skapningen tror og stundar jo etter oppenbering godspadna. Jeg har ångan til en, da jeg kom inn i SMS, så har jeg tidlig ångan hånd til SMS, og sagt, skal jeg be for det, eller hva sikna det? Jeg har ångan til en, da jeg kom inn i en hospitalsgångt, og tidlig en hånd, og sagt, skal jeg be for det? Korsgjerne kom med, på grunn av at vi selv har vært jøkken i kreftsøyene av hospitalen. Jeg kommer med og etter gangen initiativet. Vi drar på oss og sier, gå skal jeg be for det? Ja, da jeg går. Jeg har omgang snakket antall vi tar mannen for. Men ikke 8 mennesker har enn hukte på meg i øvne egen som bruker hundet betalt der inn det dumme jomter. De var sukka og sagt ja. Og jeg skal vite til han utdratt i armer. Vi kjenner akkurat høy. Og god til å kalle okken til å være sendt på stedet Kristus. Så skulle ikke fære ut i hese vikene. Vi gleder oss og fæger. Jeg vil være til å sende på som du sender meg til. Og du som lustar, har det vært sikkert her som du sier. Du er ganske følt i alene her, men også skal du vite at Gud ser, Gud kjenner det. Gjør varst ut det. Ring et eller annet, hikk dere hjemme og se til samband med dere. Gud verlig, og han her, han øysen kjatt her. Så gå oss tid, skulle ikke bare enda nå, ved at vi bare sitter her, vi endvinner bøn, og vi sitter bare stille her, og så får vi ut i kafeteria, folk kan drekke man, og lette man så samtale med Jesus, og være en oppmuntring for hver annen, og ikke snakke bare om vever og vind, og si og grint, men lette oss snakke om Jesus. Elsker jeg papi himmelen, vi pryser deg 4 feir, så åndet du akkurat en feir. Herre til noen nerver. Så mest du en feir, bare kjær, at du vidtjer akkurat. At du lukker akkurat hjertet. Og her en feir hjelper du akkurat at hitje opp. Vitande til at vi ikke glemt. Vitande til at vi er feir. Feir hjelper akkurat å være til ambo, som vi var skapt til. Som gjør det svært enn jeg har. Her man var gjør det til å smuja vi. Seien til å seie vi. Og jeg var gjør det til å prysa til her. Og bedre til glede på skal vi gjøre. Herre, vi prysa til av hjertet. Vi takkar der fire. Og så gauer du vi okken. Og så gauer du vi okkara land. Pape kjære vi bia for okkara landstyre. Okkara løkting, Herre Jesus. Ta imot som råa og styre okkara landet. Pape kjære, kjære dem og visdom og innsikt. Særlig nå ta og ta virker som at det skuggar sin drar. Og solen ikke så bjørst. For så ber vi om at du løser opp. Og pape kjære, og skal du vite, Herre, og god himmel, vit lyda til. Men for vi ber om visdom inn i ter menn og kvinner som råer, Herre, til det karakter av kjær. Pape kjære, så pryser vi der av hjertet. For hendan det og etter møte i Jesu navn. Amen. Amen. Så la dere bare sitte stilt her. Sammen vi god jo en 2 minutter, og så færer vi bare ut i kafeteria.